zitten we live. Sommigen zijn bodderige. En want dat voelt, hè. Sommigen gaan klaar om toiletzakken in te nemen. Zuurmat. Et tab til å, ja, litt sånn tjukt, et tjukt tab og et tynt tab. Og så silke pose som man sover i hvis man har dyne. Og så hvis vi ikke har dyne, så har vi da en sovepose på. Vi har her en pute. Utrolig kjekk, altså. Tar jo nesten ikke plass, og så det rett og slett litt luksus. Ja, her er vi alle sammen. Her er matkassen vår. Vi vil velge mat.